Hvor minnes ikke et vær han tror ei himmelen mer kan skikke? Hvor alle tenker, det må være sendt for min skyld ene. Orkanens tordner meg, kun meg de mener. Min synd bleven åndene bekjent. I slikt et vær, det var en julaften, da natte ble før dagens mål var fullt, befant en gammel jøde nær forkommen seg på vei fra Sverige gjennom skogen. Han ventes til bygden denne side av pikene med lengsel. Ti skreppen lå spenner, bånd og alt hva de behøvde for morgendagen, annen dag og nyttår. Det gjorde lengselen spent, men ikke bange. De ennå hadde gamle Jakob aldri dem sviktet noen jul. Han kom så visst som julaftenen selv. I slikt et vær. Tyss, var det atter stormen som hylte gjennom grenene? Det skrek. Nu skriker det igjen. Og gamle Jakob Flux stanser lyttende for annen gang. Nu tier det. Til stormen øker på, som fossen drønner over den der drukner. Han vandrer atter. Tyss, igjen en lyd. En lyd som skar gjennom skovens brusen. Den falske huber og skriker som et barn. Hvem slipper barn vel ut i sånt vær? Det gjør ei ulven selv med sine. Og den gamle stolper atter frem mot stormen. Da klynker det igjen, og ganske nær. Hans eget rop mot stormen vender kun tilbake i hans munn. Men hist, ja, hist, ti skritt ennu. Der rører noe mørkt seg på sneen, som om stormen lekte med en stubbe der var løsnet litt i roten. Å, Jehova, en arm! Å, Jehova, et barn, et barn, men dødt. Akk, tenkte stjernene i denne natt, da Betlehemstjernen lyste mellom dem, at intet godt på jorden kunne skje. Ti, ingen av dem så at gamle Jakob, så glad som om en skatt han hadde funnet, Flux kastet bort sin hele rikdom, skreppen, trakk av sin knappe kjole, hyllet den om barnets lemmer, blottede sitt bryst, og lagde så dets kolde kinn derved, inntil det våknet av hans hjerteslag. Da sprang han opp. Men nu hvorhen? Til stormen har blest hans spor igjen. Det ei bekymret. Til han i tordenen i skovens toppe, nu hørte Davids jubelharper kun. Men hus i ville skogen her at finne, i slik en natt, da lys ei turde brenne. Og midtveis lå der kun en enkelt plass. Det lave tak ei skilles kan fra sneen, den sorte vegg ei fra et klippestykke. Dog stanstes ved en underhand av den. Der sank han ned. Han maktet ikke mere. Han banket sakte først, til barnet sov, og nu først savnet han sin tapte skreppe, fordi han intet eide at give de gode arme folk, som snarlig ville med gjestfri hasten åpne døren. Akk, han banket mange ganger før det svaret. I Jesu navn, hvem der i slike natt? Den gamle Jakob, kjenne i meg ei, den gamle jøde. Jøde! Skrek forferdet en manns- og kvinnerøst. Da blir du ute. Vi eier ingenting å kjøpe for, og blott ulykke vil du bringe huset i denne natt, da han ble født, du drepte. Jeg? Ja, ditt folk, og det synden som igjennom tusen ledd skal straffes. Akk, i natt, da hunden lukkes inn. Ja, hunden. Men ingen jøde i et kristent hus. Han hørte ikke mer. De hårde ord ham koldere enn vinden gjennomvinte, og slengte sterkere enn den ham ned i sneen, bøyet over barnets slummer. Da syntes ham, mens han mot vinduet stirret, at livlig varme gjennomfløt hans årer.
og at bekjente vesener viskende omsvevede hans leie, inntil en med løftet finger sagde: «Kom, han sover.» Og i en opplyst sal ved siden av forsvant de alle. Barnet kun forble der ved foten av hans leie, dragende hans puter stetse bedre om ham, til det forekom ham selv at han sov inn. Det sneen var som vokste om den døde. «O Jesus, jøden sitter der ennå», skrek mannen da han så morgenen ut. «Så jag han bort, det jo juledag», falt konen inn. «Og se den jødeskjelm, hvor fast han holder skreppen klemt til brystet. Med stive blikk han ser her inn, som om vi hadde penger nok å kjøpe for. Dog gadde jeg se hva han i bylten har. Vis frem da, jøde.» Begge trende ut. Den frosne glans de så i likets øyne. De bleknet mer enn det. De skrek av skrekk og skjalv av angrens slag. «Å, jemeni, hva uhell her har hent!» De opp ham reiste, og bylten fulgte med. De åpnet kappen. Der hang, med armene om jødens hals, Margrete, deres barn, et lik som han. Så blek som faderen var ikke sneen, så hylte stormen ei som moderen. «O Gud har straffet oss, vår egen grusomhet har drept vårt barn.» Da skogen veibar ble, kom bud fra gården hvor deres datter fostredes i legd, og hvorfra hun, da helgen inn ble ringet, før været kom, var vandret av seg selv for å besøke mor og far til jul. Dog spurtes ikke efter barnet, men efter jøden fra all bygdens piker. Der lå han død, i stuen foran arnen, hvor mannen med et blikk som jødens frosne, og i en stilling krum som likets satt, i bålets røde aske stirrende, og stetse økende dets brann, at like dog kunne blive strakt, og hånden korslagt. Men foran lå på kne Margretes moder, sin lilles stive arme bøyende bestandig fastere om likets hals. «Hun ei tilhører mere oss», hun hulket. «Han har vårt barn seg tilkjøpt for sin død. Vi tør ei skille liten Grete fra ham, til hun for oss må bede Jesus om hans forbønn hos sin fader. For til ham vil arme jøde klage.»